Dommere i dagens kamp, Geir Mathiasen, Jon Hammerholt og Linda Evensen. Da ønsker vi langt lykke til. Come on.
Ölefenin ayrı yakalı.
Hans første.
Thank you.
Stjern, en i vei.
the focus. Final eliminations.
Jan Emil Berg. Hans første feil. Vi dør litt inn. David Hammer på en. Med 31,4 sekunder igjen. Let's go.
Før vi ringer? Det hjelper. Hei, Mås! Og det var 2 poenger. Thomas Løs vant det i løpet.
Go!
personne se veut sur la pierre. Et un. Og det var den perioden da en skulle terrorisere hele nasjonen. Four.
Yeah, I'm going to try.
Taylor Mullinex, hans fjerde feil. Og det to skudd. Mærum. Nils. Paul Bettong skåra. Score up.
Fantastisk innsats med over 40 poeng. Og på